Så hva i alle dager er yoga? Hatha-yoga er et samlebegrep for den fysiske biten av yoga, altså øvelsene, postures eller asanas. Hver eneste posisjon, eller asana, har en eller annen effekt på kroppen. Som oftest er det fordi at vi struper til blodtilførsel eller væsketilførsel, eller legger trykk på et organ, en kjertel. Og når vi da kommer ut av stillingen, så vil du altså få et rush av blod, du vil få et rush av væske, eller hvis et eller annet svampaktig vev har vært skviset sammen, så vil man da få en ekspansjon. Sånn at den viktigste biten av yogaøvelsen er faktisk etterpå. Og da er det så innmari viktig at du tillater deg å ta små pust i bakken underveis, og spesielt på slutten av timen. At du får med deg savasana, og la nervesystemet få lov til å nøytralisere seg, komme tilbake. De aller fleste av oss, vi lever veldig mye i hodene våre. Og så har vi alt for lite kontakt med kroppen. Og kroppen prater til oss hele dagen, hver dag, hver time. Men vi er så aktive med TV, internett, telefoner, Facebook, alt dette jaget og alt vi må nå, at vi veldig ofte har liten tid til å lytte. Så mange av oss må bli ordentlig syke før vi på en måte tar det pusterommet der vi begynner å lytte igjen til kroppen. Derfor tror jeg at det er veldig viktig at vi i Vesten i alle fall har et ganske stort fokus på den fysiske biten av yoga. Sånn at vi kan reconnect, få en eller annen jordingskabel ned til jorda, til oss selv. Og yoga er jo oversatt med union, det å bli ett, det å oppnå en høyere bevissthet. Du kan egentlig legge det du vil i selve yoga-begrepet. Men til syvende og sist så handler det om at du, med den du er, med de kvaliteter, de begrensningene du har, de styrkene som du har, kan få et så godt liv som mulig. Og da er de fysiske øvelsene en veldig grei start. All form for yoga er på mange måter medisinsk. For hver eneste stilling har en eller annen terapeutisk eller medisinsk fysisk effekt. Så du jobber mye mer med nervesystem, det endokrine systemet, mer enn du de facto jobber med muskelsystemet. Ja, du vil jo selvfølgelig få muskler og bli sterkere, men det er altså det som skjer på innsiden av muskelapparatet som er det viktigste i yoga. There is no miracle to yoga. What you get is what you invest. Og det kan man på en måte si kan trekkes videre til resten av livet også. Det burde i alle fall være sånn at når du investerer, så får du tilbake. I alle fall i yoga så ser du resultatene ganske fort. Disiplin er kjempeviktig. Og det er så knallhardt å komme i gang med en yogadisiplin for de aller fleste av oss. For det er på en måte du møter deg selv. Og det er ikke alltid at det er et like blidt møte. Og det er jo det vi i Yoga North skal prøve å hjelpe deg til.